Halen her og her igjen. Jeg har gjort en ting til, men det er ikke det som er poenget her nå. Sånn. Nå ser dere det jeg sa i stedet, hvor denne her kan være litt sånn knotete. Sånn. Og nå kan vi velge om vi bare setter den rundt her. Hvis du henter pumpa nå, hvis du er student. Pumpa var det, ja. Da borte.